For noen uker siden vendte vår reporter Morten Ram tilbake til Norge etter å ha startet Pakistans første fårikålkiosk. Men som den driftige forretningsmannen Morten er, hviler han ikke på laurbærene. Han er allerede i gang med nye prosjekter. Velkommen i studio, Morten. Takk, takk, takk. Veldig hyggelig. Ja. Ja, for du er bare hjemme på et kort besøk, for du er i gang med et nytt forretningskonsept i et nytt land, har jeg skjønt. Mm. Hvilket land er det du har sett deg ut denne gangen? Polen. Polen, du? Ja. Hva har du tenkt å gjøre der? Nei, det er jo så mye flinke polske håndverkere i Norge. Mm. Så da føler jeg at det trengs norske håndverkere i Polen. Så jeg har startet opp et firma som heter Nordmannsformidling AS. Så bra. Og hva gjør dere mer konkret? Nei, vi tilbyr svart håndtaksarbeid mot nesten ingen betaling. I verden. Så det funker. Ja, så flott da. Men kan du snekre av? Det er jeg faktisk veldig glad for at du spurte, for jeg har med et bevis her som jeg lagde i 1988. Da var jeg bare... takk, takk. Ja. Ja, da var jeg bare 10 år, så kan du tenke deg hvor god jeg har blitt på siden da. Ja, jeg vet ikke om jeg synes dette var så veldig imponerende strengt tatt, men nei, det kan jo bare gå en vei. Ja, det kan bare gå en vei, og det er derfor jeg hadde med en kyndig snekker. Eller ikke akkurat kyndig, jeg hadde ikke råd til en som hadde fagbrev. Men da kjente jeg en kar som er en all-rounder med nevene. Mm. Og det er eksen til mormor. Åja. Oh, ja. Så han ble med, og han er her i dag, han også. Kan han komme inn en liten tur bare? Da kommer han inn, ja. Vet du. Sverre Horge, ja. Velkommen. Ja, Morten sier at du er en kløppe med hammer og spiker. Stemmer det, eller? Altså, i forhold til han, så er jeg en virtuos på det området. Det er helt klart. Skjønner. Men virker polakkene mottagelig for norsk håndverk, synes du? Altså, hvis han legger til grunn det prisnivå han har lagt oss på, så er det mottagelig for det meste der nede nå. Ja. For dere ligger veldig, veldig lavt. Vi ligger nesten på minus. Da skal vi se på Mortens og Sverres første rapport fra Polen. Sverre og jeg er på vei til Polen for å starte Nordmannsformidling AS. Men før vi kan dra, må vi få antrekket på plass. Det er ikke gærent det. Det er også gærent det. Neida. Uten vodka å drikke duger den polske håndverker ikke. Ja. Er det slagord som heter? Ja, det er det slagord det som er vårt. Det er vårt slagord. Ja. Borti her, Morten. Der, ja. Vi må vel ha mer enn én, må vi ikke det? Ja, så vi røyker det. Vi røyker det sterkeste som finnes, ja. Nei, det er ikke sterkt det. Teddy uten filter, det er akkurat. Ja, det er akkurat det som det skal være. Det er ikke noe som heter Teddy med filter, vet du. Røyking kan redusere blodgjennomstrømmingen og føre til impotens. Akkurat impotensen er vel ferdig med allerede, men blodgjennomstrømmingen er digg å ha. Blodgjennomstrømmingen? Den burde du bevare. Impotensen er jo borte, allerede. Hvordan kan du uttale deg om det? Jeg bare tenkte på alderen, ja. Alderen? Jeg er jo 50 pluss. Jeg trodde du var eldre, jeg beklager. Vi er begge gira på å komme i gang som håndverkere. Men aller først tar vi en taxi til det som skal bli vårt nye hjem i Polen. Det er spent på dette, altså. Er du det? Ja. Er du ikke redd? Jo, litt. Hjem og hjem, fru Blom. Nei, men altså, det er jo romslig nok. Du kan jo kanskje ligge foran i førersetet. Nei, det går ikke. Kan jeg ha... Jeg har ligget i forsetet på bilen før, altså det er et helvete. Hello. Hello. Hi. Hi. We are coming from Norway. And we're new carpenters. Det er mulig vi har en... If you... have something in your home that you want to fix, yeah. We'll fix it. I am my friend, two friend, three friend, yeah. Telephone,
Yes. Yes. No problem. No problem. Okay, no thank problem. You very much. Den snille polakken setter oss i kontakt med noen venner som skal ha hjelp til å bygge et hundehus. De bor et stykke unna, men Sverre tar ansvar som kartleser. Ja, nå bare rett bortover her nå. Nå svinger denne veien sånn sakte mot høyre. Jeg har ikke sett den da. Nei. Og når vi kommer til T-kryss da, så skal vi til høyre i det T-krysset. Jeg ser jo hvem dritt det uten i drisen. Men da tror jeg... Det ser ut som det et støkk. Ta på deg riktig brillen da. Jo da. Hallo. So this is the family who need a cheap doghouse? Yes. Morten Ram? Yes. You can call me Ramoslavis. Yeah. That's easy. Oi. Siden klokken har passert midnatt, oppdragsgiveren opptatt av å gjøre briefen på prosjektet kort og konsis. So you want this one? Yeah. Or with the two entrances for the dogs. Two entrances. Okay. Sverre og jeg vil gjerne gå i gang med det samme. Men det visst lite populært å snekre om natten i Polen, så vi blir enige om å begynne grytidlig neste morgen. Er det skummelt å ligge den bilen her da? Natta? Det var natt. Dæven. Morten? Nei, det er knekkebrød. Jeg klarer. Jeg sa det før. Slapp av. Slapp av. Jeg er ikke bygd for det livet her, jeg. Det blir helt skjevt, det. Hva slags sag har du fått tak i her, alle? Han sag jo ikke rett. Nei. Nå får du ikke drite deg ut når jeg skrutter opp i skyene. Du kan ikke bare stå der og så holde. Sjekk her, da. Hva er det nå, da? På sånne der... Nei, det er pyset. Træler i fingrene. Det svir i neglerota. Stakkars. Excuse me? Do you have some lotion? Some hand cream? Because my hands are very dry and sore. My hands are not used to work that much out in the cold. So. Og du der, ja. Ja. Hvor var du nå? Jeg skal gå i gang med inngangspartiet nå. Ja. Men ikke forsvinn mer nå, før vi ferdig. Nei. Vi må kjøre på nå. Sånn. Da det klart for avduking. Are you ready for the grand opening? Yes, I'm ready. Okay, we are ready. Okay. Voilà! This is about something similar to the project, but not the same. Ay. They love the house. Det deilig for oss nordmenn å gi noe tilbake til det polske samfunnet. I dag bygget vi et hundehus. I morgen bygger vi kanskje en bro eller en opera. Hvem vet? Uansett, Nordmannformidling AS kommet for å bli.